Vi er en gård som har vært i mannen min sin familie. Jeg har gifta meg til gård og grunn. Og gjeld og litt sånn forskjellig arbeid. Men gården har vært i familien, vi er femte generasjon, og den har vært i familien siden 1865. Og i dag så driver vi konvensjonelt med kumelkproduksjon og kjøtt på storfe. Og så har vi noen andre morsomme dyr som dere kan se på ute. Og inne her så driver jeg med osteproduksjon. Så det er produksjon av ost på kumelk. Da. Det var litt fint. Ja. Bare litt. Jeg skal se det. Jeg synes jeg ser det. Ja. Det gør jeg bakover der, liksom. Oi. Nei, det skal være jeg. Nei, overhovedet ikke. Skål, gutta! Skål, mangler vi da, så du kan sitte her. Namo på tur. Skål. Det er skjønt at det var noe. Takk for sist. Takk for sist. Jeg begynner bare... Velkommen alle sammen til Alveland. Det er litt trangt her, så jeg bare kjører på. Dette er min mors bedrift, og hun har også en ansatt i 100% som heter Beate. Det er de to som driver stort sett. Nå er de på marked, sånn er det litt på sommeren, at de er litt sånn borte og selv såpe. Han lager naturlige såpe her, og hvis dere er interessert i det, så tror jeg det er det beste. At vi har kaffe til dere, og så har vi kanelsnurrer til dere. Og så har vi også en liten omvisning hvis dere er interessert i det på såpeverslet med min far her, som er litt sånn familiebedrift. Liksom, lover dere på en vei. Jeg blir jo veldig lei meg hvis ingen vil komme. Pluss at du stengte alt for et plass på det i kaféen. Ja, det er det. Så det er veldig bra egentlig. Kanskje du kan bare gjøre sånn her da, og så si at dere sjekker en vei og dere på kaffe først. Ja, alle får kaffe først. Ja, det er det. Og da får du rett og slett en massasjon, så det kan du prøve. Se til. Og hvis man har lyst til å prøve noe annet artig, buntere. Ja, så den her er jo stor nok til å være nesten en hel soffer. Men hvis du har gjester på besøk, så er det en sånn helt liten sak. Fint å skjære opp her i stedet, legge en liten skål. Så får folk sine egen soffer. Og det er, altså... Akkurat like, det er bare at de er i skjæringen, så er de på en av såpen, og men akkurat samme med hodet i karakteren. Så hvis han ikke nådde opp til magebindene, nesten lukser ekstra som er. Så er det en P-robbe. Det er rådhussåpen. Det er veldig kort, det er lett. Du har jo med hver inspirasjon. Ja. Får du det? Ja. Men det er klart at det er jo... Det er jo ikke hvor du skal du gjøre. Og... Det er jo da. It's the camera. Hurra for deg som fyller litt ord. Ja, det er det. Ja, hurra. Men vi fyller jo reisås da. Ja, det er viktig å få det ene. Hurra for deg som fyller ditt år, og deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vi står og ser, og vi vil marsjere.
Boken ikke leies ur oss omkring Danse for deg med håp og sprett og spring Ønske deg av hjertet alle gode ting Og si meg så, hva vil du mer? Gratulerer! Skål! Thank you.